Og dere skal se det bo. Her har du et kott på 16 kvadrat. Kos deg. Husleie er den største utgiften for de aller fleste, og med et stramt stipend må studenter leve så billig som mulig. Studentene Anna Backman Dybdahl og Jonas Budal Kostamo leier studentbolig hos Sammen, og forteller om de synes deres leietilbud er verdt prisen. Nei. Nei. Og det har jeg fått veldig i perspektiv nå. Nå bor jeg her. Jeg betaler 5600 kroner. For 16 kvadrat med eget bad, og så deler jeg kjøkken med fem andre mennesker. Så betyr det ei hylle på hver, en fryseboks på hver, og kjøkkenet er alltid opptatt? Ja, absolutt. Boligen min er jo... Jeg mener at de ble bygd her i 2019-2018, så de er jo veldig nye i forhold til de som er inne i byen. Sånn at på vinteren er ikke kaldere noe sånt, og på sommer kan det bli veldig varmt av og til. Det kan, men jeg dør ikke av det, så jeg overlever. Styreleder i Sammen, Amalie Lunde, mener at boligprisene er tilpasset slik at studenter kan få økonomien sin til å gå rundt bare med stipendet. Vi har en gjennomsnittspris på hybel, altså hybelenheter, som vil si en person, på 4800 omtrent i Bergen. Da har du jo en, litt over 3000 igjen i måneden. Selvfølgelig så har ikke studentene veldig god råd, men vi prøver å lage så mye rom som er mulig. Anna reagerer på ekstra kostnader i tillegg til leieprisen, og stiller spørsmål til Sammen om det er viktigst for de å skape økonomisk overskudd. Alle de små tingene som kommer utenom, hvis det er oppbevaring uten leiligheten din, så må du betale ekstra for det. Hadde alt vært inkludert, hadde det vært mer verdt det, men når alt koster ekstra, så er det sånn de føler ut som de prøver å blø oss tørre, rett og slett. Dette er selvfølgelig handler jo om en sikkerhet, vi må ha en sikkerhet, fordi at vi eier ganske mange boliger. Det handler om vedlikehold av boligene våre hvert år, og selvfølgelig så handler det om å kunne investere i nye boliger. Så Sammen er 100% opptatt av å gi studentene gode boliger og bo i, men det betyr også at vi må ha noen penger å bruke til å gjøre det, og på lang sikt. Det går til andre for at andre skal ha noe bra, de også. Sånn. Så ved at jeg betaler til dem, så føler jeg at det bidraget som jeg har til dem.